I dag det 17. september 1986. Jeg sitter her ute i gamle Heggedalsvei sammen med Elsa og Asbjørn Syversen. Og vi skal snakke om litt av hvert, om gamle dager og mer dertil. Og du som født her ute og vokst opp her ute, du Elsa, på Solberg, på en av de eldste gårdene i bygda til og med, hvor det gjort atskillige gamle funn og saker og ting. Men du husker helst granittbruddet du, ifra den gang du var ung. Det gjør jeg. Og da var det mye virksomhet der. Det var mange som arbeidet i fjellet hos far. Ja. Og det var folk fra Iddefjorden, Fredrikstad, og fra Eiker. Ja, for det var fagarbeidet, det var folk som liksom kunne. Steinhoggere. Ja, og så var det mange andre mennesker fra bygda her også som hadde arbeidet der. Det var det. Ja. Hvis vi spør Asbjørn om hvordan de sprengte, hva sprengte de med der borte? Krutt. Svart krutt. Ja. Dynamitt kunne de ikke bruke. Nei, for dynamitten den sprengte steinfiler. Ja vel. Men svart krutt var mer... Fikk tak i fjellet sånn som det gikk. Akkurat. Ja, og da hadde de bare holdt på forhånd. Ja. Og det var folk som kunne bruke bar. Ja da, postboring. Ja. Det vil si at det var to mann som slo, ja. Kanskje tre, ja. På et svært bord. Ja, og en som satt og snudde. Ja. Ja, jeg ville ikke vært den som satt og snudde, men han hadde det vel roligere, han kanskje. Ja da, nei, det ble jo tatt ut veldig mye steiner og svære blokker. Og gjorde jeg disse blokkene da, du, Elsa? De ble kjørt med hester. Det var to hester foran en svær vogn. Ja. Og de ble kjørt til Vollen Brygge. Og derfra ombord i båt, som fraktet hellene til Tyskland. Ja vel. Og tyskerne skulle bruke de til syretårn. Ja, for fremstilling av saltpeter eller et eller annet. Ja. Det vet jeg ikke hva nei, slags syre. Nei, men det at de skulle gå til syretårn. Ja, det skulle det. Ja, men det kunne jo være ganske store blokker dette her. Det var... Ja, det måtte vært flere tann tunge. Ja, Asbjørn har greit på hvor tunge de var. Ja, det var flere tann, som du sier. Ja, det var både 5 og 10 og 12, kanskje? Ja. Ja. Ja, det var det. Ja, og når de hadde sånt, altså, vi alminnelige mennesker kan jo liksom forstå at dette gikk an å kjøre på vinterføre. Men når de skulle ha det på hjul, på vogner... Det måtte jo noen kjempevogner til å kunne klare å holde det. Ja, det var store vogner og sterke vogner. Ja. Og så eksperimenterte bremsesystemer. Ja. Ja, for det skulle temmelig mye bremsing til for å klare å komme ned til Vollen. Ja, både bakken ned til Hjelmvane og fra Yggeset og ned til Vollen. Ja, ja da. Det var spesielle bremsesystemer de hadde lagt seg. Ja, ja da, ja da. Og de måtte jo ha nok så gode hester også. Ja, men de der, det gikk fint altså. Ja, nei, for du vet at det var jo liksom ikke bare å tenke seg til å komme og kjøre ut svingene hvis du hadde, så vil si, 5 tonn på da, en blokk på 5 tonn. Mm? Ja. Og hvis noe røyk i stykker. Så ble det jo ikke noe større igjen av det som var ikke av vogna i restene. Nei. Neida. Så det var jo folk som måtte kunne sine ting, men det var jo også steinhoggeri der borte, ja. Ja. Men de måtte jo ha noe å løfte dette med også. De kunne jo ikke, når de hadde blokker på flere tusen kilo, så var det jo ikke snakk om at de kunne, mannekraft kunne klare det. Nei, ja, men så står det sånne kraner her. Ja. Som er temmelig primitiv, men veldig effektiv. Ja vel. Som de klarte å løfte med, ja. Ja.
Og så måtte du jo ha løfting av, eller når du kom ned til den der båten som skulle ta det, så, så måtte det være noe løftekran der som tok det. Selvfølgelig, det var kraner. Ja. Det var ikke kraner, men det var dyrker. Ja, løftanordninger som, ja. Altså, som de kunne klare å få ordnet med. Ja. Ja da. Jo, jo, folk har arbeidet den gang også. Men du har arbeidet ikke i den bransjen, men i byggebransjen, du? Ja. Og tømre? Ja. Og lafta? Ja da. Ja da. Men det er atskillige av dine tømre hus, eller lafta hus, som står i Asker i dag. Ja, det er noe. Ja, ja. Det er det. Og vi skjønner jo godt det at hvis vi tar og legger to tømmerstokker på hverandre, så kan det bli bra greier. Men det vi ikke skjønner så godt, det er hvordan de kan få det tett. Hvordan de kan få, hvis du legger den første stokken, hva gjør du med den andre da, for at den skal kunne liksom ligge helt i ro og mak på plass? Ja, det er sånne faglige hemmeligheter. Nei, det er ikke det, men du hogger deg rann inn. Ja, hogger spor, vet du. Ja, hogger et spor inn, ja. Og det gjorde du med biler. Ja. Ja. Ikke biler, smale økser. Smale økser, ja. Ja. Ja da. Og enten det var kvist eller ikke, så ble det hogget. Ja, selvfølgelig. Ja. Du kjente vel det i armene når du har satt og hogget en dag? Å, ja. Ja. Jeg kan tenke på det. Og så la du tetningssaker da, imellom dette med i denne lista, for å si det slik. Altså ikke i lista, men imellom stokkene. Ja. Ja. Når stokkene var for korte da? Ja, da måtte jeg skjøte dem. Ja vel. Og da dro de tett i skjøten med dømlinger. Åja, dømlinger, det vil si trepropere. Ja. Ja, ja da. Og du bygde, du her måtte vel bruke mest gran her, eller hadde du noen furu? Nei, det var mest gran. Ja. Og såkalte gulrøtter. Ja. Som du måtte kante med. Ja, men gulrøtter var så tynn i toppen, vet du. Ja. Og så rov i rota. Ja. Så det måtte du gjøre noe med for at huset skulle bli rett. Ja, måtte telge det med biler til 6-toms tømmer. Ja vel, ja. Ja. Ja da. Ja, ja. Og når du hadde begynt å legge dette tømmeret her, du hadde vel en fast murer da, som du liksom hadde samarbeidet med? Ja, jeg hadde det. For muringen blir jo nok så viktig i et sånt et hus. Altså, hvor tømmeret skal ligge stille og riktig på hverandre. Ja, men det var liksom veldig om å gjøre av det. Nei. Det var, måtte jo gjøres ordentlig, vet du. Det skjønner vi. Og ofte så hadde de klening utenpå, med papp og bordklening. Ja. Ja. Så da tok de tømmere vare ordentlig. Ja, ja, men det var ikke så ofte det. Og det var ikke det? Nei. Nei. Mest vanlig økstetøyre, tømmer. Ja, ja vel. Ja. Og så smørte de med kjære da. Ja. Ja. Du snakket om at oppe på Berg, gamle, på Store Berg, der hadde de hatt en spesial måte å tette utenpå. Ja, det var med leire og nautehår. Ja, leire og nautehår. Og nautehåret hadde de leire da, for å binde det. Ja. Og det står det en dag i dag. Og veldig fint. Ja, hardt som bein. Ja. Ja da, de brukte leire som tetting inne i huset, jo, på stubbloft og stubbgolv og sånt da. Ja, men det var mye brukt kummuk. Og var det det? Ja. Men det lukta ikke det fart da? Ja, det var til å begynne. Og bare til å begynne? Så det ble tett og hardt altså? Ja. Ja vel. Ja, så jeg har ikke hørt at de brukte kummuk, men jeg har hørt at de brukte sot. Ja. Ja. Men leire ble vel vanlig brukt, ja? Ja. Ja. Blåleire. Blåleire, ja. Som den måtte vel være litt sånn fuktig da? Ja, den ble stampet opp og sånn, så var det helt smidig. Ja, ja. Ja da, ja. Men den, hvis du brukte kumøk, så måtte vel den være tørket litt, eller? Nei, det ble
Bare smørt på. Bare smørt på? Ja. Og så klarte det seg. Ja. Ja. Ja da, ja da, ja da. Vel, vel. Folk har hatt forskjellige måter å holde kula ute på, men de har det klart i alle fall, for det har nå blitt folk av dem. Ja da, ja da, ja da. Du bygde for folk som hadde råd til bygge, du? Ja. For sånn tømmerhus, så det var vel ikke så mye dyrere enn annet, men det var ikke billig heller. Det var ikke billig, nei, for det tok lang tid, vet du. Ja, det tok veldig lang tid. Ja, ja. Og penger var det smått med? Ja, det var det smått med. Ja. Det var enkeltpersoner, eller grupper av personer som du bygde for da? Det var enkeltpersoner. Ja. Ja, du snakket om at du bygde noe for jernbanefolk også? Ja. Det var vel folk med fast inntekt? Ja. Ja. Ja da. Jeg har bygd for altskillige stasjonsmestere. Ja, du har det, ja. Gått av med pensjonær. Ja, ja. Men du bygde jo noen hytter også? Ja, men det var mer sånn luksus. Ja, mer på hobbybasis det. Det var ikke sånn alvor i det. Nei. Neida, men det var jo en... Var du alene, eller hadde du folk med da? Jeg hadde gjerne en mann til kantintømmere. Ja vel. Og så en til pusse. Ja. Pusse med blankkniv. Ja. Ja. Men nei, fordi at jeg tenkte på den løftingen av stokker og sånt, og det gikk fint. Gikk fint, det? Ja. Ja, bare teknikk, det altså. Ja. Ja, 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 ja. Men, vel, altså, vi har jo fremdeles litt vanskelig for å liksom å skjønne at det gikk sånn uten videre når du skulle, hadde kommet opp til andre etasje, og over det også mange ganger, så skulle du tømmer opp. Ja, vi bygde stille og sette hver som gikk oppover, vet du. Ja, ja. Innvendig. Ja, gjør du det. Ja da. Men disse husene som du bygde, det ble vel i grunn nok så like, for å si det slik. Altså, tømmeret var ikke så store mulig, og det var ikke så store variantene du hadde. Nei, det var nok så, men jeg synes krav, ja. Så var det ganske bra. Ja, ja, ja da. Så det ble forskjell. Ja, hvor mye kunne du tjene sånn i året på sånt nå? Ja, 4000 kroner. 4000 kroner, ja. Ja, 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 ja. Og du har bygd det hus vi sitter i her i dag? Ja. Hva kom det på da? 6000. Og mye å regne i de 6000 da? Er det tomt med? Ja, tomt er med. Ja, da er det altså selve hus, og der er muring, og der er piper og all verdens tingen med. Ja. Ja. Men så har du gjort mye av mest arbeidet selv, eller alt arbeidet selv? Alt arbeidet selv, ja. Ja, ja. Jo, du vet det er jo helt eventyrlig å høre dette her i dag, fordi at for mange mennesker, for veldig mange mennesker, så er det jo ikke en månedslønn engang. Nei. Nei da. Neida. Neida, men du kom over i kommunens arbeid også? Ja, det er et hjerteanfall. Ja. Og legen nekta meg å fortsette å bygge. Ja. Og da fikk jeg, var jeg veldig heldig, jeg fikk jobb i kommunen. Ja. Og arbeid, hva slags arbeid hadde du da? Jeg var først i renovasjonsvesenet. Ja vel. Og da la jeg opp hele systemet for tømming og kjøring og sånt da. Så det er du som har fått søpla ned til på Yggestad? Ja, Magnus er det først. Ja, ja. Men i alle fall den formen for system, at de folk leverer søpla, så blir den kjørt av gårde. Ja. Det er du som har liksom introdusert. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Og det kommer til å bli stående og... Ja, for å håpe det. Ja, folk har ikke funnet fra noe bedre enn nå. Neida, neida. Nei, det var mye å stelle med noe i alt sånne ting i Asker, fordi at det var litt av hvert med kloakker og rør her. Ja. Det var jo alle bygder. Ja. Og Asker var neppe noe bedre. Nei, heller verre det. Nei, jeg tror det, for det var for eksempel jeg ledde med vann her. Ja. Ja, det var det. Helt elendig.
De hadde noen brønner og et eller annet, som at det ikke var så helt bra for tilsig. Nei, vi har brønn her, vi. Ja. Og kloaksystemet, det hadde de bare gravd ned i jorda. Ja, det var, vi hadde faste regler, vet du. Ja. Hvordan skulle det være? Ja. Det var 21 meter med synkegrøft. Ja. Og det ble stort sett overholdt. Ja. Ja. Ja, nei, i dag er det jo helt annerledes, vi skal ikke gå inn på det, men... Men du har i alle fall hatt en god del med disse tette kloakene å gjøre. Ja, det er sikkert. Og det var ikke bare det å få tatt opp dem? Nei, ja, det var som regel mjølkerøtter som krøllet seg inn i røret. Ja, det er nok så rart hit. Ja. Altså, de klarte å gå inn i røret i skjøter og sånt nå? Ja. Ja. Og vokste. Og krøllet seg opp. Ja, fordi at det der var det nok av næring. Ja. Så inn skulle de. Ja. Ja. Ja da. Ja da. Nei, det hadde det ikke noe å gjøre med. Da var det ikke noe annet enn å ta opp røret og få hogget seg fram på nytt. Nei, det var bare hogget opp. Ja. Brukte de sementrør da, eller sånn jernrør, eller? Det var sement. Det var sement de tok jernrør, det klarte ikke å gå på. Nei. Nei. Ja, da, det var tett. Sendt for bjørkerøtter. Ja, det gjorde det. Ja, nei, for du vet, det kommer jo mye syrer og mye rart ut av dette her, som det etser seg frem. Men, nei, det gjerner det, de holdt altså. Ja da, nei, nå har de jo fått vann i strie strømme her, men de holder jo ennå på med disse gamle ledningene der. Ja. Ja da. Det går en gammel ledning over jordet på den andre siden her. Ja. Det er tømmerstokker som er borret opp. Hva er det? Ja. Er det så gammelt? Ja. Vet du når han har blitt lagt ned? Nei, det vet jeg ikke, for det er så lenge før mye ting. Ja, det må det jo være. Ja. Det, der er jo, det er jo ganske merkelig, ja, at det går sånne vannledninger her med, som er altså så gamle rør. Ja. For det er jo noe de hadde fra mellomalderens byer, de hadde i gamle Oslo. Ja. Det var funnet sånne gamle tre, bare trerør. Ja. Ja. Jo, det ligger der borte. Ja. Var det vann, tror du, at det var vannforsyning nedover til Heggedal på noen måte? Nei, det var en brønn som lå på skaven bak huset der borte. Ja. Ja, har du sagt ifra noen plass om at det er sånn du gjør der? Nei. Ja, det må du gjøre, gutt. Nei. Ja, det må du gjøre, du kommer til å få besøk av alle verdens mennesker, vet du, hvis du sier ifra om det. Jeg er ikke interessert. Nei, men ettertiden kan være interessert, vet du. Ja, da. Hva var din høra laget da? Osp. Osp? Ja. Ja, vel. Ja, osp, den kan ligge lenge. Ja. Er den lagt ned i stein, eller? Nei, jeg ligger bare i jorda. Du ligger bare i jorda i leier, altså. Den ligger der helt. Ja. Ja. Og vannet er brukt. Ja. Ja. Ja, ja. Jasse, det var ganske artig. Ja, da. Men du hadde jo en del annet ettersyn i Asker kommune også, du? Ja, jeg hadde ettersyn i alle kommuneskoler. Ja. Og det var mange. Ja. Og de ble trampet og gått på og sparket på nok så mye, de. Ja. Og da var det vanskelig å få pengene til å strekke til. Ja, da. Det har vært bestandig, vet du. Det er klart det. Det er klart det. Så det ble mye flikking, da. Ja, det gjorde det. Ja. Men hovedrepresjoner kan til at ikke økonomien. Nei. Men de måtte jo ta noe gulv og sånt av og til. Ja, det ble gjort. Ja. Ellers var det mest pulter og den slags ting, og dører og... Dører og resultatet av herverk. Ja. Garderober. Ja. Ja da. Nå var det jo ikke så mange gymnastikksalene, så det var jo ikke så mye store ødeleggelser, men noe var det vel? Ja da, det var det. Ja. Da måtte du ha fagfolk med deg som kunne bruke sag. Ja, det er klart. Ja. Så du har flere snekkere i kommunen. Ja da, det er klart det, men jeg mener at hvis du skal kunne gjøre en sånn reparasjon, så den krever noe, den vet du. Du kan ikke bare da kutte et folk tilfeldigvis, det må liksom være en sammenheng i det. Ja, det er klart. Ja da. Ja da. Men vel, det er jo andre tider og andre steder i dag, og ja, det er vel sånne etter som har med dette å gjøre, ettersynet i kommunens mange hus i dag også. Å, ja da. Ja,
Det er nok, det går anskillig penger til det. Men du var med i mange styrer også, for eksempel i brandstyret. Brandstyret satt jeg i 23 år. Ja. Sammen med lensmann. Ja. Jeg var lensmann, og så var jeg en høyre politifunksjonær fra Sandvika. Ja. Så var det, og så var det... Ja. Representanter for det ene eller andre? Ja. Og da hadde dere, måtte dere fare bygda rundt? Ja, til dels. Ja. For skulle det ha noen, være noen hensikt, så måtte det liksom være inspeksjon? Ja, men så hadde jeg bare møte på lørdagen, vet du. Ja. Så det var ikke så mye å gjøre, for alle de andre gutta skulle ha lørdagen fri. Ja, eller... Fordi at dette her, det var altså frivillig det. Ja. Ubetalt arbeide. Akkurat. Kommunale verv. Ja. Ja. Isan. Ja da. Og så hadde jeg 12 år vel i sykekassa. Ja. Men når du for rundt i disse brand, på disse brandinspeksjonene, da så dere mye rart. Ja. Det var mye som var påtalt også, vet du. Piper, gamle piper også. Ja, spesielt. Det var det hovedsakelig gamle piper. Ja. Hva kom de av da? Ja, folk... Den gangen så skulle pipa opp midt i en møne på alle hus. Ja. Og ble trekt på loftet. Ja vel. Og da kunne det hende at de rasa sammen, vet du. De sto på skjeve, altså. Ja. Ja, så kunne det vel komme noen rør eller noen sånt noe fra siderom også. Ja, det er mye sånt. Ja. Ja, det var ytterst brandfall i. Ja, det er klart. Ja da. Og det som de også var vel kanskje brukte de treverket som støtte også? Ja da, det jo. Det var så mye rart. Ja, de brukte ikke stokkene som del i pipa? Jo da. Hentet det jo? Ja. Murt inn i pipa. Ja. Som bærebøker. Ja vel. Ja. Og men da kunne det vel... Da når hvis dere var borte og pikket på de stokkene, så var det vel nok så brent da? Helt sotende, nesotet og brent. Ja. Svarte. Ja. Men bra hadde det gått. Ja, merkelig. Ja, ja. Ja da, ja da, ja da. Nei, men det var litt av hvert det der, vet du, fordi at isolasjonen imot fra den pipa, eller fra brandmur eller sånt nå, og inn til treverket, det var dårlige greier. Ja da, det vet du. En stein på flask. Ja. Det var brandmuren. Ja vel. Og det har jeg ikke gått ned. Nei, for det ble jo varmt. Ja. Ja. Og svære ommer, og mye ved av dem. Ja da. Og du vet at når de skulle fyre disse husene med ved, og de brukte de der såkalte bjønnovnene sine, ja. så, ja, da ble det varmt, altså. Ja. Ja da. Og det aller verste med hele saken, det var vel at de ikke hadde noe slokk med, dersom det tok fyr? Nei, det var ikke det. Det var bare bøtteberg, det her. De hadde noen enkle bøtter. Ja. Hvis de hadde vann, så ja. Hadde de en brønn, hvis ikke de måtte kjøre vann. Ja. Der bodde mennesker og unger er nesten sagt, av alle slags kategorier. Ja. Ja. Det er rart ikke skjedd med hit. Og i uthuset. Ja. Ja. Tenk når det gikk med åpen varme der, hadde paraffinløkt, jeg hadde gjerne et glass over, men vi hadde stearinlys i den tiden der, så da måtte du gå med åpent lys. Ja da. Ja, vi hadde jo ikke noe annet. Nei. Men det brant ikke opp. Nei. Nei, det er så viljen til det, den var vel til stede da, til å ta vare på det. Men du har jo satt jo lenge i biblioteket også, ja. Bibliotekstyret. Ja, det gjorde jeg. Ja, og da måtte du lese anskillige bøker. Ja, vi kjøpte inn bøker, så leste dem selv først. Ja, ja da. Så det sorterte ut de liksom som skulle komme til innkjøp? Ja, jeg er interessert i kjøpet. Ja, ja da. Ja da. Hvor mange bøker i året kunne det bli at dere kjøpte da? Ja, det var ikke så mange det. Men cirka 50 bøker kanskje. Cirka 50 bøker, ja. Ja, da var det jo flere om å lese dem. Ja.
Ja, men jeg mener at du klarte ikke, du hadde, hvis du skulle gjøre noe annet, så kunne du ikke lese 50 bøger. Neida, neida, men du lånte en høy. Ja, ja. Ja da, nei, det var jo flere stykker som arbeidet med det. Ja, det var ikke så mange steder. Nei. Bibliotekstyret var ikke noe rikholdig styre. Nei, nei. Nei da, men de hadde vel noen konsulenter som de fikk noen veiledninger fra? Nei. Nei. Vi hadde ikke det? Nei. Nei. Det var... Vi tok ut bøkene selv etter forhåndsopptale. Ja. Og det ble det med. Ja. Og fikk de penger til å kjøpe bøkene fra da? Ja. Sånn som kommunen, vet du. Hadde litt... De spøtte litt i kassa? Ja. Men som det arbeidet på biblioteket... Det tok jo 1500 boka. Og ja, det som det var noe annet. Ja. Da er det på Fridheim. Ja. Ja. Og det bygde du liksom opp av fri, på frivillig basis. Ja. Ja. Ja da. Men det gjorde du fordi du var politisk interessert. Ja, jeg har alltid vært noe videre politisk interessert, men, nei, men det falt seg sånn. Ja, men jeg mener at du mente at det her var et ganske stort behov for å lese og for å orientere ja. Dem. Ja, ja. Og det var jo en god del arbeidere også nede i Heggedal. Ja da. Det var mange. Så det biblioteket der, det kom vel godt med det? Ja da. Og det var god søkning. Ja. Og det var bare du som stelte med det? Ja. Og på frivillig basis? Ja. Og i mange år? Ja. Ja, hadde du en fast dag i uka egentlig? Ja. Hver onsdag var det vel? Ja. Ja. Noen flere timer da? Ja, det var så lenger det kom folk, du vet du. Ja, for de hadde ikke noe lesesal der. Nei. Nei. De bare lånte bøker og gikk igjen. Ja. Ja. Ja da. Og den boksamlingen der, til slutt, så lot de kommunen få det. Ja. Hvor mange bøker hadde de fått av da? Ja, det husker jeg ikke helt. Nei, men det var vel noen hundre? Det tror jeg ikke så mange. Nei, nei. Neida. Nei. Men det hendte det vel at bøker ble borte for dere også? Ja, da, det hendte ofte det. Ja. Men da husker jeg personlig hvem som hadde lånt ut, vet du. Og du gjorde det? Ja. Ja, da hadde vel skrevet opp også? Ja. Ja. Ja da, ja da. Og det var ikke så lett for de der stakkere nå erstatte det heller hvis det hadde blitt borte en bok? Nei. Nei, for jeg mener at... Ja, det kostet penger, vet du. Ja, penger hadde de ikke, vet du. Nei. Nei? Neida. Neida, og så hadde de vel straff da, for når de ikke leverte boka i riktige tider. Ja, men det var så minimalt. Ja. Ja. De kjente vel folk. Ja. Ja, nei, men du vet at folk hadde ikke så mye å være opptatt av heller. Nei. Mener at de hadde hverken radio eller fjernsyn eller den slags ting, og ikke biler. Nei, da. Så de hadde noen tynne aviser, og så hadde de bøkene. Ja. Ja. For det var ikke så mye moro de hadde. Nei, det var spesaker litt. Ja, de hadde jo noen filmframvisning her nede i Heggedal. Hadde de ikke det? Nei. Dere kan ikke huske det? Nei. Nei. Neida. Men hvis vi spør Elsa, da du var ung da, hva drev de slags moro hadde de da? De kom jo ingen steder. Nei. På grunn av dårlig... Det var jo ingen busser eller... Nei. Og langt til Heggedal, til toget. Ja. Som vel gikk sjelden den gangen. Mm. Så... Nei, det var mest å holde seg i nabolaget. Ja, men de hadde vel noen dansemoro eller sånne ungdommelige sammenkomster på en eller annen måte? Da måtte vi langt av sted. På en måte det? Ja. Ja. Langt av sted. Ja, nei, derfor jeg tenkte at ungdommen hadde vel behov for å møtes den gangen også, som i dag. Ja, det. Ja. Det hadde vi jo. Ja da. Men da var det også opp til Lierskogen, til Heia Meieri. Ja vel. Og en svær sal som vi danset i. Jaha. Og så var det gå frem og tilbake. Ja, ja. Det er jo så. Nå synes jeg jo at det er et stykke å gå til Heia. For det er jo noen kilometer, men det er jo ikke så langt allikevel.
Og det var temmelig drøyt. Ja, ja, ja. Jo, da, det er noe så jeg er enig med deg, det, men... Hjemmefra i hvert fall. Mm? I hvert fall fra der jeg bodde. Ja, og ja, hvis du bodde oppe på Solberg, ja, og skulle gå til Heia. Ja, det var temmelig langt. Ja da, jo, men da, vi er enige med deg. Det, men, jeg, men vi var en flokk altså som gikk sammen, og da ble ikke veien så lang allikevel. Nei, jeg skjønner det. Nei, men tenk på at du er liksom oppe av høyda da, vet du, så det var jo ikke så tungt. Det var verre hvis at du skulle ha gått ned til Slemmestad og opp igjen, ned fra Solberg til Slemmestad, det ville vært mye verre. Ja, det hadde det jo vært. Ja. Nei, der var jeg aldri. Nei. Nei, men det som var vanskeligheten med å gå den gangen, det var jo veldig at det var dårlige veier å gå etter. Ja. Ikke sant? Jo. Og mange ganger dårlig fottøy. Ja. Så vi hadde jo ikke god råd den gangen. Neida. Og så skulle de danse i de samme... Samme fottøyet. Ja. Ikke noe skifting av pene sko eller noe sånt. Nei. Det hadde vi ikke råd til. Nei, nei, nei. Du hadde brukt akkurat det samme. Akkurat. Ja. Men jeg sitter og tenker på en annen ting. I alle fall for guttene var kanskje litt annerledes for jentene. Utenpå klær. Altså, dere hadde jo kjole og skjørt eller bluse eller sånne ting, sant? Akkurat. Og så hadde dere kåpe på. Ja. Ja. Så da var det jo... Da du kunne ha i golfjakke eller noe ull. Klær. Ja. Så da var det liksom godt beslått. Da var vi godt kledd. Men guttene, de hadde jo ikke ytterfrakk. Ikke ytterfrakk. Nei. De gikk gjerne i dress eller buks og jakke. Ja. Eller nikkers da, ja, som var moderne den gangen. Ja, det var godt med det, men de hadde ikke noe utenpå. Nei. Nei. Enten det skilte sol eller det regnte. Det var dårlige greier. Ja. Ja, det var det virkelig. Ja da, ja da, ja da. Nei, da, men nå hadde de jo i alle fall noe på hodet. Og de gikk hele tiden, så de holdt varmen. Ja. Ja da. Ja da. Men du har arbeidet lenge på dikemark, du. Det har jeg. Ja. Ifra du var ganske ung. Ja. Ja. Du begynte som 20-åring. Ja. Og du fikk liksom ordentlig smake at du arbeidet der også, for du ble syk. Jeg ble syk, ble smittet med tuberkulose. Ja. Men jeg var heldig. Ja. Så det har ikke blitt noe efterspill. Nei. Nei, men det er jo liksom, ja, litt alvorlig dette her da. Ja. Det var jo ikke så, det var vel en god, skal vi spørre deg først kanskje, var det var mange som ble smittet. Vi var 6 stykker. På en gang som havnet på Vardåsen sanatorium. Ja. Og det var av alle generasjoner, både yngre og eldre. Ja, og utdannede sykepleiersker. Ja. For jeg arbeidet på kvinnesiden der oppe. Ja. Så... Men jeg var som sagt heldig. Men det var andre som var... At det var kommet så langt at de måtte begynne å blåse. Ufta. Ja. Så det var virkelig et sjokk. Ja. Nei, for det skulle jo liksom litt livsmot og litt livskraft til for å klare å komme seg inn. Ja. Men du var, fikk du dette her i 20-året, du også? Ja, skal vi se. Jeg fikk det i 1944. Ja. Da var jeg sykemeldt et år, ja, og var et halvt år på Vardåsen. Ja. Men jeg var flink til å kure. Ja. Nå i kurhallen hver eneste dag, så stille som ja, jeg kunne. Ja. Og det, jeg ble bra av det også. Ja. Ja, nei, for du vet at hvis vi sitter og ser på dette her i dag, så er det jo liksom litt grotesk at legen ikke kunne fått stoppet den der smittekilden. Ikke sant? Det er nipst. Ja, det synes jeg. Det synes du tenker på det etterpå. Ja. Altså, jeg mener at selv om et menneske er sinnslidende og sinnssykt, ja, så må vi ta hensyn til de andre også. Ja. Men det... Nei, for det der, det var ikke noe særlig. Nei, det var virkelig et sjokk for meg i hvert fall, og for mor. Ja. Det var det. Ja, nei, dessuten så er det jo en annen side av dette her som jeg synes er nok så lite tiltalende, og det er jo det at det var jo et slags oppoffrende arbeid dere gikk inn i for å hjelpe syke mennesker, ikke sant? Jo.
også påførte disse menneskene der altså helt livsfarlig sykdom. Ja. Så du vet at det var ikke, det var liksom ikke sånn, det var ikke så godt. Nei, det var ikke det. Nei, det var det ikke. Du fikk det liksom en ordentlig trøkk både inni og utenpå. Ja, det er sant. Ja, det gjorde du. Men det var jo under krigen det hendte. Ja. Og en fikk vel ikke den riktige næringen og vitaminer og sånt noe som en burde ha. Nei, da, og det gjorde også sitt til at den lettere ble angrepet av det. Jo da, men du vet, dette her er jo dråpeinfeksjon. Ja, det er det. Og visse forbehold og visse advarsler måtte jo ha kommet. Ikke sant? For disse legene måtte jo ha sett i dette mennesket før det ble innlagt. Ikke sant? Så nei, det er nok noe som har sviktet her. Men det legnet jo ellers på å arbeide her oppe på dette sykehuset også. Det var liksom ikke bare å komme der og gå der. Det var mange livsfarlige situasjoner vi var ute for. Ja, og jeg mener at det krevde jo veldig mye av nervene dine. Og det gjorde det, det skal være visst. Ja. Av alle vi som var innenfor og hadde med disse pasientene å gjøre. Ja da, fordi at det er klart at du var jo sånn, og overfor deg selv så var du liksom forpliktet til å legge godviljen til å hjelpe. Ja. Men du traff jo på veldig mange som du syntes var vrange og uhanterlige. Ja, det var mange voldsomme mennesker. Ja, og så var du redd mange ganger. Og fryktelig. Ja, for de hadde jo nesten ikke noe å berolige dem med. Ikke nei. Tabletter. Nei. Å nei da. Ikke sånn som nå. Nei. Å nei da, det var faktisk rett og slett farlig. Ja. Nei, jeg sitter og tenker på den situasjonen at da du begynte der oppe, så var jo, da gikk det jo et gjære rundt hele Dikemark. Det gjorde det. Ikke sant? Jo. Det gjorde det. Da var liksom folk advart om at man var ikke så helt trygg innenfor det gjerdet. I dag er det ikke en solpe igjen. Ikke. I dag ferdes jo kjøpesenter midt oppi der, og barn leker der og ferdes. Du kan liksom ikke merke noen verdens ting. Nei, da, og det går jo mange av disse sinnslitne mennesker rundt omkring på veier og strier her i Asker. Det gjør det. I alle fall i den delen av bygda. Det gjør det. Ja da, det gjør det. Så nei, det jeg har nesten sagt at som arbeidsplass, så ble dere vel ikke så veldig gamle, gjorde dere det, der oppe? Eller var det ikke mye, det ble ganske mye skifting av folk? Jeg synes ikke det. Du synes ikke det? Nei, jeg synes det var trofaste slitere som holdt på der. Ja, i årevis. Mm-hmm. Ja. Og ble pensjonister. Ja. Ja da. Det var ikke så mye skifting av personell? Nei, det var ikke det. Jeg synes ikke det. Nei. Inntrykket sitter i hvert fall jeg med at det var trofaste. Ja. Ja. Du er liksom så fast i rodid at du vil gjerne se det positive i det. Ja. Jo da, det er sånn vi er, vet du, heldigvis. Men på en annen måte så kan du jo si at det er jo Dikemark som åpnet opp for hele Askebjørg skogsmarka. Det stemmer. Jeg mener at Dikemark er jo en betydelig arbeidsplass. Det er det. For dette området her. Det er det. Og det har jo blitt bygd en mengde med hus langs med her. Det bor jo nesten sagt mangfoldige hundre av mennesker rundt omkring her som har kommet hit på grunn av Dikemark. Akkurat. Og ikke minst i Heggedalsmarka. Neida, riktig. Mange har sin arbeidsplass på Dikemarka, de som bor. Ja da. Så det betød veldig mye. En annen ting som jeg synes er også vi skal si, og det er at ved Dikemark sykehus så kom det veier. Akkurat. Ikke sant? Og du vet hva som kom på de veiene. For da kom det busser og kommunikasjon. Ja, det ble mye bedre. Ja da. Da hadde dere, selv om dere hadde jernbanestasjon her nede på Heggedal,
Så, så var det likevel noe annet når vi kunne ta bussen der oppe på Solberg eller oppe på Sle. Ja, bussen hadde stor betydning for oss, for å komme til Asker og... Ja, og så hadde vi jo ganske nær forbindelse med Drammen. Det hadde vi også. Ja da. Nei da, så det, det har betydd veldig mye. Har du noe inntrykk av at det er sånn bønder, altså jeg tenker på de fastboende her da, før vi liksom begynner å snakke om Likemark, altså det var bøndene som var fastboende her. Mislikte de dette Likemark sykehuset? Det hadde jeg ikke inntrykk av. Fikk de solgt noe større til Likemark, eller? Ja, det vet jeg ikke riktig. Nei, Likemark hadde jo et jordbruk selv. Ja, stort gårdsbruk. Ja, ja, så det var vel ikke så mye det. Drev med både kuer og griser. Ja. Et par hundre griser i sin tid. Hvor gjorde det? Og så borti en 70-80 kuer da. Ja. Ja. Det er både melk og kjøtt og flesk. Og det brukte de personale der borte, eller både også de pasientene til å stelle med? Ja, en del. Ja, og så var det gartneri der. Ja, de hadde vel både gartner og fjøsmester og den slags folk som liksom hadde ansvar, og så brukte de en arbeidshjelp at de kunne komme over. Akkurat. Så sånn var det vel, ja. Jeg sitter og tenker på en ting som jeg skal snakke litt med han. Med han Asbjørn om, og det var når det tømmeret som du brukte da du bygde disse tømmerhusene dine, altså da du laftet som aller verst, det måtte vel helst være tørt det? Nei, det er ikke så nøye. Var det ikke det? Nei. Men hvordan gikk det hvis du brukte sånt rått tømmer da? Altså? Det gikk like herlig, for vi laftet på den måten at det hadde synkningsmonnet, vet du. Hva gjorde du det? I laftet. Ja vel. For at tømmeret krøp. Ja. Mer det krøp, det tøttere ble det. Ja, men altså, det du sitter og sier er jo at huset kunne sige ihop, for å si det slik. Ja. Altså, ja. Vi regnet 3-4 tommer. At det kunne synke? Ja, som vi hadde over på vinduene. Åja. Og dører og sånt nå. Ja. Og det, den, åja, den hadde du noe oppå vinduen da, slik at tømmeret kunne synke nettopp der? Ja, ja, ja. Og så beitskirer, vet du, som var sikkert utformet. Ja. At de hadde søkningsmånd. Åja. Beitskirer, det vil altså si, det vil si bo som var hovedtil, eller som var... Det var, beitskirer var... I kanten på vinduet. Ja. Foring som stod oppe. Jaha. Og da kunne tømmeret så å si ri på disse skyene, ikke sant? For å trøkke det ned. Akkurat. Ja. Og da spilte det ikke noen rolle om det var tørt eller ikke var tørt. Nei da. Nei. Nei. Nei, for det kunne jo kanskje være en fordel at det ikke var helt tørt, for da... Da ville i alle fall den kvaen og alt det som var av terpentin og saker og ting i tømmer, det ville jo bare bli der og bli i huset, for å si det sånn. Ja, det var det. Ja da. Og det var jo et godt bevaringsmiddel. Jaha. Ja. Ja, fordi at noe av dette som var vanskelig, det var jo at det var mark eller maur eller sånt noe som gikk i tømmeret. Ja. Hvis det var råta i det. Ja, det hadde jeg aldri med plønner med. Nei, nei. Så, men du var vel utsatt for å få litt råta tømmer? Nei. Gjorde du ikke det? Så det var bare friskt og fint materiale? Jaha. Ja. Og furu, den kunne du bruke hvis du fikk det? Ja, det var beste loftet. Ja. For den er tett. Ja, så var den mer rettvokst og jevn. Ja, det var den vel også. Også, men først og fremst at den var jo tett, slik at den hadde jo så mye terpentin i seg, at det gikk hverken mark eller meg, eller noen verdensting i. Det stemmer det. Og så lukta det godt. Ja. Jo da, men det er jo sant altså. Hvis du skulle bo i et sånt hus, ikke sant? Ja. Ja, og det var satt opp av furu, så hadde du god lukt i huset i, kunne gi årtid fremover. Ja da.
Og særlig om vinteren når du fyrer, eller om sommeren når sola står på. Ja, yes. Ja. Ja da. Ja. Nabohuset her, det satte jeg opp og la seg opp sånn. Ja, da fyrer du. Ja. Og det står like fint. Ja. Ja. Ja, ja. Har du sett på, det er jo de husene dine, de er jo nok så, de kan jo være nok så gamle de nå. Ja. Har du sett noe på dem nå i senere tid, jeg nesten sagt? Så du har vært, vet at de har stått igjen 50 år, for eksempel? Ja, det er ikke noe merkbart. Det er ikke noe merkbart, de bare står der? Ja. Ja. Det må jo være litt artig. Ja, det er veldig artig. Ja. Ja da. Når du vet at poenget er jo i, med alt tre at man ikke får inn rete. Ja. Når du, de vinduene den gangen, hva brukte de vindueskarmer da? Furu. Bare furu. Og det fikk de nedi fra trevaren her? Ja. Ja, for du laget ikke vinduer? Nei. Nei. Var det vanlig at de brukte dobbelt vinduer? Nei. Det var ikke det. Nei. Men det var jo en veldig, hvis de hadde brukt det, så hadde de jo spart kolossalt mye varme. Ja. Ja da. Nei, altså det var ikke tilfellet. Nei da, det var enkle rammer. Men da du begynte å bygge, så var det i alle fall nok så dårlig med ventilasjon. Ja, det fanns ikke det. Nei. Det var bare gjennom pipa det. Ja. Ja. Du, det er en ting som vi eldre mennesker har lagt merke til, og som sikkert du som tømrer eller byggmester har lagt merke til, at det i slike tømret hus, gamle hus, som er tette, altså som det ikke er ventiler i, som er tette, der drives blomstene. Ja, så. Ja. Hvis du kommer inn i et sånt gammelt hus, så du kan, det står blomster der, de vokser så det er et syn å se, altså. Ja, det er lagt på ektiget. Ja da. Nei, det var jo litt av hvert å... Men